Trenger du flaks for å være politiker? Jeg spurte noen tidligere statsråder og statsministre om dette i boka Politisk lederskap. Og vet du hva de svarte? De svarte ganske mange forskjellige ting, men det er bedre med flaks enn uflaks. Og så er det ikke flaks hvordan du takler det som skjer. Og da er vi inne på kjernen av politisk lederskap. Evnen til å gripe det som oppstår i øyeblikket.